nærmer oss Hamburg. For et forferdelig vær har satt store deler av dagen. Det regner, det lyner og det tordner. Så nå sitter vi oss under en parasoll her. For å prøve å finne en plass å bo i natt. Do you have a room, Simmer? Ja, i dag så har vi en lang etappe foran oss. Skal kjøre herfra nå opp til Hirtshals, og så skal vi ta båten til Norge i natt. Så det blir en lang dag, men det er altså vant til gjennom den turen her. Drabben driver på gjøkla i syke. Klar over.